I dag er vi da på Dybing gård og ser på litt forskjellige ting, men det som er spesielt er jo da at vi skal se på geologien, og da vi er nå faktisk her midt i en av Europas største lagdelte intrusioner, som er da et magmakammer. Når man ser på plansjen her, så ser man det området her sånn, er det store magmakammeret, som det er farge på her. De violette ved siden av er anortositt. Det er en bergart som består stort sett bare av feldspatt, og som ikke er fruktbar, mens bergartene i den lagdelte intrusionen er fruktbare, og det er der man da finner bondegårdene. Det vi skal se på i dag er at i den lagdelte intrusionen så har vi en liten skala lagdeling som er ned på centimeterstørrelse, men vi har også en storskala lagdeling som er oppe i kilometer tykke lag. Så her har vi da den lille lagdelingen som etableres på grunn av at mineralene krystalliserer i forskjellige sekvenser. Når feldspatt krystalliserer, så trekker den ikke jern ut fra smelten, og etter hvert så vil det da bli så mye jern i smelten at ikke feldspatt kan krystallisere lenger, så skifter det og krystalliserer jernholdige som ilmenitt og magnetitt. Sånn fortsetter det hele veien. Så tar ilmenitt og magnetitt jernet ut av smelten. Når det ikke er mer jern igjen, så skifter det igjen til feldspatt. I den nedre delen av laget, dette er nedre delen, dette er øvre delen, så kommer det inn jernmineraler, og jernmineralene er veldig fruktbare. Noe som gjør at det gror godt, og det er hele området her, så er det mye jern. Det er jo en fordel når man driver landbruk. Derfor så har man veldig mange gårder i dette området her, sånn, inn i den lagdelte intrusionen. Vi står nå midt inne i det kjempestore magmakammeret, som en gang var da steinsmelte, som krystalliserte og ble til bergarter, fjell. Hele lagdelen er ca. 7 km tykk, men i den så har du sekvenser, 3 sekvenser, som begynner på nytt. Og bergarten som krystalliserer først er lavjernbergart som heter anortositt. Så kommer det forskjellige bergarter inn. Og så har det vært noe som heter et magma-influx. Det vil si at det kommer ny magma inn, og så starter hele sekvensen på nytt. Så vi har 3 sånne sekvenser som inneholder forskjellige lag med bergarter. Disse sekvensene er vanskelig å se mange ganger, men det som er helt utrolig her, er at vi faktisk kan se det direkte på fjellet her. Her ser man at den nedre delen er grønn, det vil si det gror mose rett på fjellet. Her er det en bergart som heter noritt, som også faktisk er oppkalt etter Norge. Over der så har vi en bergart som heter anortositt, som har ingen jern, og som det ikke vokser noen ting på. Så du får en sånn skarp kant her sånn. Her kan du faktisk se magmainflukset direkte på fjellsida. Normalt, når man leter etter magmainfluks, så må man ta prøver og ta kjemiske analyser. Men her har vi det helt spesielt, at vi har det helt visuelt. Da har vi kommet litt høyere opp i lagdelingen. Som jeg sa, så dannes mineralet ved at forskjellige trykk, temperatur og kjemisk innhold i smelten gjør at det dannes forskjellige mineraler, som igjen gjør at vi får forskjellige bergarter. Så opp gjennom sekvensen kommer det inn forskjellige mineraler. Nå står vi på et sted hvor det plutselig dukker opp et mineral som heter olivin. Man ser det med de brune flekkene her sånn. Det får man da en bergart som inneholder jern, feldspatt, pyroksen og olivin. Og da får altså bergarten et nytt navn. Den heter da noe sånt som troktolitt. Bergartene i den lagdelte intrusionen veldig mange av dem er fruktbare. I motsetning til bergartene som du finner syd for den lagdelte intrusionen, altså mellom her vi står nå og kysten, så har vi et belte med en bergart som heter anortositt, som man også finner på overflaten av månen, og som også blir kalt månebergart, fordi den danner et form for månelandskap som er veldig bart og ufruktbart, for det gror lite. Så derfor så er det lite aktivitet der når det gjelder lokal matproduksjon, mens i den lagdelte intrusionen så har vi alle de gårdene, mange av gårdene etablert seg, og det er ganske logisk, for når man skal dyrke noe, så vil man jo gjerne bo der og dyrke der det er fruktbart.